Internettdating av Vidar Furuhovde. God aften, min herre. Vil de ha deres sedvanlige bord? Ja, selvfølgelig. Ja, vær så god, sitt ned. Takk. Du kan jo hente en flaske vin, Sjakk. Det samme som vanlig. Mm. Den bør smake bra, men ikke være for dyr. Nettopp. Kan ikke legge alt for mye, vet du. Vi er tilbake om et øyeblikk. Ja, fint. Kan ikke legge alt for mye, nei. Før snør er i bånd. Her har vi en flaske Tiago Rubin. Ja. Den har en halvtørr, fyldig smak av solbær og sjokolade. Slå i et glass, altså. Jeg har med seg venter. Og hvem er den heldige i kveld? Ja, du kan så spørre, Sjakk. Vet du hva? Internett er en fantastisk oppfinnelse. Er alle de jentene du har tatt med deg helt de siste 6 årene på internett? Ja, hvor ellers? Hvor lenge skal du holde på med dette, da? Hæ? Ja, kanskje du bør gi deg mens leken er god? Nei, hvorfor ikke ta for seg mens man kan, da? Nei, du spar meg, Sjakk. Hvorfor kaller du deg Sjakk, forresten? Alle vet jo at du heter Bjarne. Det er liksom litt mer svung over sjakk, da. Du har vel kanskje også tøyd sannheten litt overfor dine internettkunder? Ja, jeg tror du vil treffe en møkkabonde fra Oppdal. Nei, på internett så er jeg en velstående og suksessfylt forretningsmann. Hallo? Du må være Per. Ja, du ser jo akkurat ut som på bildet, så... Hei, Lise. Hei. Du er jo enda vakrere i virkeligheten. Jeg får en følelse av... At vi har møtt hverandre før. Vil du få et glass vin? Ja, selvfølgelig. Ah, det skulle smake, takk. Jeg har gått langt. Og du tok ikke drosje? Nei, jeg er ikke så vant med slike fremkomstmidler. Altså, jeg liker bedre å gå. Det er jo over 20 kulder ute, og så er det mye vind. Og du har jo bare på en tynn jakke utenpå kjolen. Du må fryse deg for dervet. Jeg er så varmblodig. Så det går bra. Ja. Jeg har vært ute en vinterdag før. Skål, min kjære. Ja, skål. Du har noen fortryllende øyne, Lise. Når du ser på meg, så... Ja, så er det som jeg blir helt borte i dem. Mm. Ja, når jeg ser henne jeg virkelig liker, så klarer jeg ikke å ta øynene bort fra ham. Det gjør ingenting, det. Jeg var ikke så vant til så mye oppmerksomhet. Da har du ikke datet de rette jentene, kjære venn. Ja. Nei, nå drikker vi opp det vi har i glassene. Ja. Kom igjen, da. Sett deg på tømt glasset ditt. Jeg vil danse. Nei, du, jeg er ikke noe tess ut på det dansegulvet. Jeg trodde at jeg hadde fortalt deg det på nettet. Alle kan danse. Det er bare å lytte til musikken inni deg selv. Men... Du, kom igjen. Ta hånda mi. Ja, ok. Kan jeg alltid forsøke, da. Så holder du godt rundt meg. Ja, sånn. Her skal du danse som du aldri har vært gjort tidligere her inne. Men... Du, lukk øynene. Føl musikken inni deg. Nå begynner vi. Oi, du verden. Jeg danser. Jeg som er født med to venstre bein. Ja, visst danser du. Og vi danser så bra at de andre blir jo helt trollbundet. Ja, jeg kan se det. Alle de andre har stoppet å danse. Ja, til og med de som spiser har stoppet og bare sitter og stirrer på oss. Er det ikke moro? Hæ? Slik skal vi danse hele kvelden. Ja. Å, kavaleren min. Kyss meg. Ja. Per! Hallo? Du må ta på deg jakka di. De skal stenge. Hva? Ja. Stenge? Men vi danser. Men klokka kan ikke være stort mer enn 8:30, så... Hva er den da? Den er... 3? Mm. Klokka 3 har jeg svimt av. Svimt av, nei? Den mannen som har svingt meg rundt på dansegulvet i hele kveld har så visst ikke vært bevisstløs. I hele kveld? Mm. Du har gitt meg den beste kvelden jeg har hatt på mange, mange år. Du danset som en gud. Kom nå. Du vil vel være med meg igjen? Ja, jeg kommer. Mm. Kom da, vi må skynde oss. Det er langt å gå. Det er langt å gå i denne kulla her. Du vet hva, vi tar på det hotellet der, hvis du vil da. Ja, jeg vil, det kan du stole på. Men vi må dra hjem til meg. Hva? Husker du ikke at jeg har fortalt deg at jeg har en liten jente? Barnevakten må hjem 4:00. Ja, det tenkte jeg ikke på. Men vet du hva, vi tar en drosje. Jeg spanderer. Nei, men jeg liker ikke slike transportmidler. Nei, tøv, det går så bra. Drosje, hallo, drosje! Ja, hvor skal dere? Bare kjør i retning av Dovrefjell. Ja, det skal bli. Jeg skal si fra når du skal stoppe. Dovrefjell? Det er jo flere mil litt. Ja. Og derfor må vi skynde oss før barnevakten drar. Jo, men... Kyss meg, Per. Per! Kom nå da! Vi har dårlig tid. Hæ?
Drosjen, hvor er drosjen? Den kjørte sin vei for lenge siden. Hva er i veien med deg? Jeg aner ikke, men hva er klokka da? Kvart på fire, jeg må ha et lite drypp eller noe. Men herregud, jeg får ringe legen mandag. Du, er det ikke en helt nydelig natt? Oh, jo, visst. Det er helt stjerneklart. Men Lise, du kan ikke bo i nærheten her. Jeg har selv en seter ikke langt herfra. Det finnes ikke noe bolighus her oppe. Seter? Er ikke du en rik forretningsmann da? Jo. Men går det an å ha en seter for det? Ja, kanskje du ikke er så godt kjent her som du tror. Kom med meg da. Skynd deg. Hva? Innover der? Nei, du, snøen kommer til å rekke oss over knærne. Dette er galskap, Lise. Vi kommer til å omkomme hvis vi legger i vei innover. Kom, det er svin. Kom. Du vet hva, jeg har småsko, du har bare tynn jakke. Tull? Har du ikke lyst på meg, Per? Jeg har lyst på deg, herregud. Hadde kunnet spist opp. Ja, hva venter vi på da? Du, ta hånda mi. Vi har dårlig tid. Ja. Det er rene slott. Men, dette er ikke mulig, det har jeg aldri. Det er bare 10 minutter siden vi stod på veien, og nå... Kom her og kyss meg, Per. Per! Per! Du, våkne opp da. Du, er jeg så kjedelig? Nei. Hæ? Nei, men... Ikke det, men ikke si at jeg har hatt blackout igjen. Hva? Men... Er jeg naken? Klart du er naken. Du er i senga mi, og jeg har kledd av deg, lille venn. Åh. Du, nå skal vi ha det herlig, sant? Åh. Bare du og jeg. Ja. For en fantastisk kropp du har der. Det er det mest perfekte brystet jeg noen har sett. Åh, deilig. Åh, takk skal du ha. Du skal få kjele og kose med dem i hele natt. Ha. Du... Du, først må jeg bare se til jenta mi, sant? Litt øyeblikk. Hva? Ja, verden. Du har jo hale, jo. Har ikke hale huldrer, da? Huldrer? Ja, det var spøk. Hva ser du veldig, jenta mi? Hva er for feil jenta der, da? Det er den styggeste unge jeg har sett noen gang. Nei, vesle jenta mi. Du er ikke grå sånn da. Du er jenta. Pappa mennesker det, altså. Pappa? Ja. Pappa? Jenta her, datteren din. Hun var jo på setra di for 6 år siden. Nei, det er helt umulig. Jeg har aldri truffet deg før i kveld. Du møttes jo på nettet, du husker vel det. Og så ble jeg med deg hjem. Du var som trollbund. Nei. Har du brukt trolldom på meg i kveld også, eller? Så klart. Kyss meg, Per. Kyss meg. Æsj, du er stygg. Du er så stygg, du har nok med tull. Jeg vil hjem. Dette er ikke noe morsomt lenger. Slipp meg da. Liker ikke pappa, mamma? Jo da, så klart pappa liker deg. Du, pappa, bare litt grann forvirret seg. Det blir bedre med årene, det. Så kommer dere til å bli bestevenner, skal du se. Med årene? Ja. Her kommer flere som vil møte deg, forresten. Per, du husker vel meg? Husker du meg, Per? Her er barnet ditt, Per. Hva er dette her? Nå er det så stygge det. De er så stygge. Det er stygge. Jeg vil hjem. Hjem? Skal du fortsette ditt bondefangeri på internett, kanskje? Tror du kanskje at jeg vil la veksla vokse opp med en horebok til pappa? Du kommer da aldri bort herfra. Du er bergetatt. Slipp meg ut. Nå er det jeg som går. Du blir her og passer vekslejenta her. Hva er det? Du har hørt internettdating av Vidar Furuhovde. Per ble spilt av Kim Haugen. Lise, Elisabeth Lahr. Jacques, Geir Kvarme. Vesla, Johanna Rulin Sogn. Komponist, Martin Horntvedt. Dramaturg, Gunnhild Nymoen. Produksjonsleder, Hege Katrine Bekkstabel. Lyddesign, Erki Halvorsen. Produsent og regi, Else Barratt Due.